Hei og velkommen til Arctic Arcade. Dette min lille kjellerarkade. Og siden vi nå har gått inn i 2023, så tenkte jeg at det var ålreit å gjøre en liten sånn snapshot av hvor ting står i dette galskapsprosjektet, og hvordan samlinga ser ut per nå. Så dette ender vel opp på YouTube-kanalen, som jeg egentlig aldri har brukt. Jeg har hatt den siden 2017, men sånn nå det. Jeg har debattert litt sånn frem og tilbake med meg selv om skulle gjøre dette her på engelsk, for det er jo ikke så mange som interesserer seg for dette her i Norge, men jeg lander på at i stedet for at det skal måtte høre på min knoting på engelsk, så er det bedre å bare slenge på noen undertekster etterpå. Så det gjør jeg. Dette er tredje utgaven av Arctic Arcade. Jeg har flyttet i rekkehus, og her er plass til 18 maskiner i kjelleren. Og det har jeg her nå, sånn at nå er det en inn, en ut, som jo smerter, for jeg liker egentlig alle de spillene jeg har per nå. Jeg har ikke skrudd på noen ting, jeg kunne sikkert ha gjort det, men det er innmari kaldt i kjelleren nå. Strømmen er dyr. Jeg vet ikke om jeg skal skylde på det, men dette er egentlig bare en sånn video som skal gi litt sånn oversikt over samlinger, så kan jeg heller hvis dette her er et format som fungerer, så kan jeg heller kanskje lage en video med ting påslått senere. Så ja, da begynner vi. Han sure fyren her, han sidearten på Wizard of War, som er et vanskelig spill å få tak i, og et vanskelig spill å holde i live, rett og slett på grunn av at det er et boardset, en PCB, eller mange PCB-er, med noen sånne sære custom chips som ikke uten videre lar seg reprodusere, og de er kjent for å dø. Så enn så lenge, bank i bordet, så funker Wizard of War her nå. Det gjelder egentlig alle spillene her nå. Alt lever. Og det er jo en anledning til å feire også. Så ja, veldig fornøyd med det. Jeg fikk Star Wars opp å stå i går kveld. Så ja, dette er som jeg sa, en slags sånn snapshot fra den ene dagen da spillene funka. Så Wizard of War, ikke gjort noe med kabinettet, bortsett fra å gi det en god skrubb. Det er egentlig den tilnærmingen som jeg har lagt meg på etter å ha restaurert kabinetter opp og ned i mente i noen år. Så har jeg egentlig penset over på den filosofien at disse spillene her har levd liv, og at den der patinaen, som de vel kaller det, som du ser eksempler på her da, har sin charm egentlig. Jeg liker det når det er mest mulig originalt, så det er kult. Denne her maskinen her ble først importert av en kompis. Du ser det står Quarters, en kompis i England som importerte den fra USA. Og så rett før Brexit kikket inn, så fikk jeg han til Norge. Da var det bare egentlig et tomt skall. Husker ikke om det var skjerm i. Det var det muligens, men det var i hvert fall ikke noe kort. Så det er det. Wizard of War. Men ja, heller begynne her på denne slitne karen her, Polaris. Etter min mening et fantastisk spill.
fra Taito. Det sitter i et sånn såkalt slimline-kabinett, som en sånn kabaret-versjon, som vel sto i barer. Hvis jeg synes at utsnitt her litt sånn trangt i filminga, så det fordi at det trangt her. Jeg kommer ikke så mye lenger bak. Men uansett, Polaris et fantastisk spill fra liksom, kom vel rett etter Space Invaders. Det du styrer en sånn ubåt som skyter på andre båter og fly og dropper miner på deg og sånt. Så det en favoritt, en hidden gem vil jeg kalle dette spillet her, altså. Ikke gjort noe med kabinettet her heller. Skulle veldig gjerne hatt, akkurat her kontrollpanelet vel røft, som dere ser. Men det også dette metall, så det vel silkscreener på der. Så det er ikke bare å liksom kjøpe et nytt overlay til den. Så det en jakt. Det jo også en side ved hobbyen. Det jo liksom å prøve å finne de der delene og som ganske vanskelig å finne. Så jeg har et aktivt søk ute på relevante forumer etter et nytt kontrollpanel til dette her. Men ellers så funker det fint. Snur over her på Atari Time Pilot, og dette ikke den vanlige Time Pilot-versjonen som folk har i USA, men dette lagd i Irland, så det en helt annen form på kabinettet. Det var noen få andre kabinetter som kom i denne formen. Veldig kul sånn sideart som dessverre ikke kommer til sin rett i min trange kjeller her. Men ja, andre kabinetter som kom i denne formfaktoren her, det et ord. Det var Millipede kom i dette kabinettet, og Food Fight, og så finnes det 3 kjente eksemplarer av Popeye. Så det liksom et helt sånn obskurt, merkelig samarbeid mellom Atari og Nintendo. For Popeye jo egentlig et Nintendo-spill. Men de hadde Atari fikk tak i lisensen på et eller annet vis, og så lagde de Popeye. Først så fantes det egentlig bare en sånn flyers og noen bilder av det, men så har det dukket opp, og en annen samler her i Norge har et Atari Popeye, som jo helt vilt, egentlig. Veldig kult. Så ja, så dette Time Pilot. Jeg digger kontrollpanelet. Ikke alle liker disse her kabinettene her så veldig godt. De har jo et snev av å være litt sånn generiske, gitt at de har brukt på flere titler, men jeg liker de godt, og de liksom ja, de ikke så dype og lette å plassere, for så vidt. Så tar et steg tilbake. Ja, her inne sitter jeg og pusler når ting ikke funker. Så det liksom verkstedet og masse monitorer innover der og greier. Så ta et steg tilbake, og her har du da Wizard of War litt bedre sånn utsnitt. Ved siden av det så har du et Pole Position 2-kabinett. Også dette fra Atari Irland. Dette har stått i Norge. Og ble slept ned fra et lager. Utrolig tungt spill, egentlig.
Vi var 4 mann på det for å få det ned ei trapp. Men det har stått i Norge. Det har fått dette er jo et av de spillene som er litt sånn gone to town med. Og restaurert. For det var rett og slett bare veldig sliten. Kontrollpanelet var bare eller arten på det var bare revet av, og så var det noen som hadde satt foten gjennom fronten her. Så det måtte bare fikses. Så den fronten der har jeg lagd. Men det ser greit ut. Jeg har kort til både pole position 1 og 2. Jeg liker nok 1 best, så det er det som står i nå, da. Og ved siden av det så har vi en annen klassiker med ratt og høy fart. Det er Outrun i kabaret-versjonen. Fantastisk spill, fantastisk musikk, atmosfære. Elsker det spillet. Og det kom jo i 1986, og 1986 er egentlig det årstallet jeg har satt som en sånn grense for samlinga mi. Alt over der er ikke noe har jeg ikke noe særlig interesse av, kanskje med unntak av et par titler, liksom. Men ja, nei, det gullalderen, altså, fra 79 til 86, i min bok. Folk er sikkert uenige. Siden av der så har vi, skal jeg flytte litt på stolen, et Galaxian, restaurert av en god venn av meg. Dette fant han i Finnmark, helt i nord, og gjorde en fantastisk jobb med å restaurere det kabinettet. Så det er kanskje det fineste kabinettet jeg har i samlinga mi. Siden av det så har du en annen klassiker, Galaga. Det har jeg restaurert. Det fikk jeg hjelp til å importere fra USA, og det var ganske kjørt. Så her er det mye nytt av kontrollpanel og sånt. Og arten, som jo igjen ikke kommer til sin rett i det der oppsettet jeg har. Men det er et slags valg. Jeg vil heller ha spill enn å vise sideart. Så penser vi videre her til en favoritt. Her har du et Rally X i Midway-versjonen. Et sånn såkalt kabaret, det også. Lite og enkelt å plassere. Dette har jeg ikke gjort noen ting med. Jeg bytta til med dette her med en kompis. Han fikk et Stargate, jeg fikk dette. Stargate er nok et dyrere og mer ettertraktet spill, men dette er et spill jeg spiller. Stargate er for vanskelig, rett og slett, til å spille, synes jeg. Så av og til gjør man sånne valg. Og ved siden av det så har vi et Sega Turbo. Det er litt sånn et tidlig racingspill. Det trenger ganske mye kjærlighet, egentlig, det kabinettet her. Men jeg har foreløpig ikke fått fingeren ut på det. Det er ganske kult, egentlig, for det viser liksom i LEDs så viser det plasseringen de, og jeg har en modifisert PCB sånn at det faktisk lagrer scoresene også. Så det er gøy. Ja, altså det som går i bakgrunnen her, jeg har en liten sånn hva det heter da?
Nintendo Classic, er det det heter? I alle fall. Så en skjerm der som kan brukes til så mangt, YouTube og spille på den der lille boksen der. Så det er gøy. Videre her så har vi Miss Pac-Man. I det så sitter det et sånn kort, sånn multi-Pac-Man, et modifisert Miss Pac-Man-kort som også spiller Pac-Man og Pac-Man Fast og Miss Pac-Man Fast. Så ja, så det Pac-Man er jo aldri feil egentlig. Så det kjenner jo alle til, for så vidt. Det er manges favoritt. Jeg liker det også. Jeg er ikke så veldig god. Jeg har ikke klart å knekke dette her med å liksom følge bestemte mønstre og sånt. Men det er gøy. Og så innerst i hjørnet der står man ganske trangt. Men der har du altså et Atari Star Wars, som jo er et veldig ettertraktet spill blant samlere. De går ofte ganske dyrt. Det som er litt gøy med dette er at det har stått i Sverige i sin tid. Og jeg plukket det opp der som et tomt skall. Så dette har vært et kjempeprosjekt, må jeg bare si. Her er det mye nytt. All innmaten her er ny. Jeg har bygd en vektorskjerm basert på et sånt kit som jeg fikk kjøpt, og putta inn en TV-tube, og det var litt av en oppgave. Vektorskjermer er helt annerledes bygd opp, og viser jo en helt annen type grafikk enn såkalte rasterskjermer. Og de er veldig vanskelig å få tak i, spesielt når du er på denne siden av Atlanteren. Så da var det løsningen å få tak i et sånt kit, og så bygge den skjermen selv da. Og så har jeg fått tak i en sånn, den der såkalte yoken her. Den er helt nyprodusert. Så den er soft. Den spiller som bare juling. Var ikke billig, men jeg tenkte at i stedet for at jeg skulle liksom prøve å få tak i en gammel og sliten en, så gikk jeg rett og slett for en reproduksjon som holder superhøy kvalitet. Så Star Wars funket for første gang i sin helhet i går. Da dyttet jeg det inn i rekka her. Så det er Tetris-prosjekt som alltid, altså. Så her har du litt sånn greier. Ja, Star Wars, veldig kult å ha i samlinger. Det er jo ikke noe liksom høydere sånn spillmessig egentlig, men atmosfæren går det ikke an å krangle på. Så bak her så har vi noen sånne markier som jeg også har samlet på med, så lagt noe LED bak der, så det skaper jo litt atmosfære. Og så her da har du jo en klassiker. Det er Robotron. Det er jo kanskje verdens mest intense spill, også etter dagens standarder, vil jeg påstå. Det er utrolig kult. Man blir jo svett av å spille, men for et spill som Eugene Jarvis lagde der. Så det var et kabinett som jeg kjøpte av en god kompis i Trondheim. Så dette har nok stått i Norge i sin tid. Så det er jo litt gøy. Du ser det står jeg vet
ikke om du ser det, men det står i hvert fall 10 kroner og 5 kroner står det der. Så det kult. Veldig fornøyd med å ha det i samlinga. Hopper videre til Popeye. Dette er definitivt ikke alles favoritt, men for et kabinett når det gjelder look. Det virkelig slår mot deg. Så hvis du liker det busy, så er dette busy. Jeg vil veldig gjerne være god i Popeye, men det er et vanskelig spill å bli god i. Mario Bros er et kjempefint eksempel på et spill som bare gir og gir, synes jeg. Elsker dette spillet. Dette importerte jeg fra Nederland via en sånn litt sånn tvilsom kurer som jeg fant på nett. Så det var mye neglebiting og sånt i den prosessen med å få tak i dette her, men han kom med det i en varebil, og han var livredd for at jeg skulle ha proppet det full med ulovlige substanser, og jeg var livredd for at han skulle ha gjort det samme, sånn at det er jo litt vi så på hverandre og smilte og lo av det da. Så det var litt gøy. Og så er det jo dette spillet her. Hvis du holder på med samling av klassisk arkade, så må du ha et Donkey Kong. Mitt Donkey Kong er litt spesielt, fordi at dette har stått i Norge, nede i Sarpsborg, på en et slags gatekjøkken der. Så jeg kjøpte det av de som hadde eid det gatekjøkkenet. Og de hadde senere puttet det inn på kjellerstua, så ungene kunne spille det, og de hadde herpet det fullstendig. Men det var ikke så mye som skulle til for å liksom få liv i det igjen og sånt. Så dette er et japansk Donkey Kong, og jeg tror at det er direkte importert fra Japan i sin tid. Det er noen spill som dukker opp veldig, veldig tidlig, som i Norge, som kom rett fra Japan. Og Rally X, Namco Rally X har jeg sett flere eksempler på. Puckman også, hvis noen kjenner historien til Pac-Man, så heter jo opprinnelig Puckman i Japan. Og jeg snublet over et Puckman i Norge, som det var egentlig bare et tomt skall da, eller det var konvertert til noe annet. Så jeg solgte det videre. Men ja, så det var en del spill som kom direkte derfra, tror jeg. Det finnes jo lite historikk på dette her, så klart. Men det er litt gøy når du liksom ser de der mønstrene der da. Ja, så der har du Donkey Kong. Det er et must. For et spill det er. Blir aldri lei av det. Og så inne i det mørke hjørnet her så har du Frogger. Dette fikk jeg hjelp av en god venn i Sverige til å importere til Norge. Dette er kanskje det skittneste kabinettet jeg har gitt meg i kast med. Der var det mye rart inni, altså. Men jeg har renset det opp som best jeg kunne, og så ja, Frogger altså. Noen liker det. Jeg synes det er gøy. Det er enkelt, men det er utrolig vanskelig å få noen gode scores på det, faktisk. Så det er en go-to. Så har du et Centipede kabaret. Dette fikk jeg fra Sverige. Så der har det vel stått, tror jeg. 5 kroner tenker jeg de skal ha der. Dette trenger egentlig litt sånn love. Som man ser nederst der, så er det litt slitent. Men det er ikke noe jeg gidder å prioritere. Noen liker ikke at denne her skal vi se om jeg klarer å få litt lys på
Det har liksom sånn woodgrain-tekstur, samme som på Frogger. Jeg liker det. Jeg synes det egentlig fint. Disse kabaretspillene her var jo ment for et litt mer sånn voksen publikum, og ment at de liksom skulle passe inn i et barmiljø, og derav hadde de en litt sånn mer sånn teak-finish. Så Centipede en favoritt, og ved siden av det så har du Tempest, som jo også det det andre vektorspillet jeg har i samlinga. Jeg elsker dette spillet her. Jeg tenker at det har så bra gameplay og det ser så fantastisk ut at det sånn, det føles moderne når du spiller det. Action deluxe. Og her har jeg alt jeg har gjort her egentlig. Jeg måtte restaurere kabinettet her en god del. Det var veldig slitent når jeg fikk det. Så jeg har bygd opp litt tre her og der og sånt. Og så har jeg fått tak i en ny eller en sånn reprodusert spinner som bare den gjør virkelig jobben. Mange av disse her, når du spinner de, så bare surrer de. Men denne her bare det som silke. Så der har du Tempest. Og ja, det vel egentlig det jeg har her nede. Så hvis jeg har telt riktig, så det 18 spill jeg har her nede nå. Så her dette The Arctic Arcade. Og så det jo sånn at man lover seg selv at ok, du skal liksom ikke blande hobbyen inn i for mye inn i det der vanlige hverdagsmiljøet ditt. Men jeg har også et par kabinetter stående i stua. Jeg gidder ikke vise de her nå, men det liksom det har et Paperboy og et PlayChoice 10 med 2 skjermer. For de som kjenner til det. Og her ja, hele layouten her og de der plasseringsvalgene jeg gjorde ble til under pandemien, så jeg tenkte ok, det kommer ikke til å være flere folk her nede enn 2 på likt. Så jeg stappet inn masse spill. Nå, jeg vet ikke hvor lurt det var sånn i ettertid, men det noe sånn det. Så her kan man sitte og ta seg en øl og jage high scores. Så det var Arctic Arcade. Jo, her har jeg kjøpt en sånn hva det heter dette her da? iScored, tror jeg dette heter. En sånn score table hvor du får alle spillene til å rulle over skjermen, og så kan du skal vi se, jeg har bare en liten sånn pai som styrer dette her da. Ja, Star Wars funket først i går, så det ikke noe scores. Og jeg har ikke vært så flink til å oppdatere dette her, så hvis du ser de scoresene og tenker at dette var lusent, så så stemmer sikkert det, men de ikke så veldig det har ikke blitt loggført så veldig. Men jeg tenker at det en gøy mulighet å ha da. Så det Arctic Arcade januar 2023. Takk for at dere så på.